Da er det noen som ikke har fått tilbake oppgaven. Og de som da ikke har fått den tilbake og ikke finner den her uten navn på, får være med meg opp på mailen min, og så får vi se om vi finner den her. For jeg hadde en hjelper som kjørte ut på ære og samvittighet alt som var kommet inn på min mail. Så får vi se om man har glippet noe der likevel. Sånn. Så det er greit, det tar vi i pausen. Og de som nå har hentet inn oppgavene sine, og ser at de ikke har navn på, vær så snill og kom frem og gi meg det navnet. Fordi at jeg har 3 oppgaver som jeg har sensurert, hvor det står uten navn på. Så sjekk at dere skriver navn på. Ok. Skal vi da gå tilbake til det forrige tema? Nytte kostnadsanalyse. Og da lærte vi forrige gang grunntema med å tegne figuren over generaliserte kostnader. Og hvordan en etterspørselskurve og generaliserte kostnader var startpunktet til å lage nytte- og kostnadsanalysen. For hvis du skal investere i ny infrastruktur, så vil det alltid være for å redusere generaliserte kostnader, som da er ulike former for reistid. Enten det er kjøretid, ventetid, eller skjult ventetid. Og da er det alltid en reduksjon i generaliserte kostnader. Og når vi får en reduksjon i generaliserte kostnader, så er det da det samfunnsøkonomiske overskuddet, konsumentoverskuddet, som danner grunnlaget for nytte-kostnadsanalysen. Så leste dere en blodfresk analyse fra Rogfast. Alle kan akkurat teknikken på hvordan vi gjør det i det praktiske eksempelet, som er lagt ut på nettet. Ja. Og jeg brukte det som lå på nettet som et praktisk case til å gå gjennom den figuren. Da fikk dere fra Rogfast hvor stor gjennomsnittlig reduksjon i generaliserte kostnader var. Da måtte vi kjenne både hvor de reiste fra og til. Da var trafikken her delt i fra Stavanger til Haugesund, fra Stavanger til Bergen. Fordelt 15% og 85% hver seg. Så var trafikken delt i ulike reisehensikter på småbiler og på tunge biler. Så ble det med basis i en grundig trafikal analyse som beskriver trafikken fra til etter ulike reiseformål, beregnet gjennomsnittlige tidsverdier per ÅDT, årsdøgntrafikk på ferge. Så var årsdøgntrafikken på ferge på døgn basis for å beregne da hvor stor nyttegevinsten er når generaliserte kostnader synker, så er det reduksjonen i generaliserte kostnader ganger antallet ÅDT som vi har i utgangspunktet. Da får vi en firkant. Så drøfter vi elastisiteten, som er brattheten på etterspørselskurven i generaliserte kostnader. Og vi estimerte den, eller antok at den var minus 1. Så fikk vi en trafikkvekst på rundt 35%. Da fikk vi trekanten i figuren, som er nytteverdien av trafikkvekst.
Og med basis i det så beregner vi da årsdøgntrafikken pluss nygenerert trafikk. Hva er nytteøkning av å bygge Rogfast? Så skal vi sammenligne det med en investeringskostnad, som gjerne her var 12 milliarder. Så lærte dere at hvis vi antar at prosjektet har en levetid på 40 år, diskonteringsrenten er den vi neddiskonterer fremtidig nytte med. Lærte vi da at hvis den er 40 år, diskonteringsfaktoren 1 krone i fremtiden er mindre verdt enn 1 krone i dag, og vi valgte i forhold til veileder retningslinjer å sette den til 4%. For å finne nåverdien, så ganger vi da den nytteverdien vi hadde i utgangspunktet med 40. Rundt regnet 40 er da det multiplikative leddet som da neddiskonterer det faste nyttegevinsten, trafikantnytten over 40 år, med 4%. Så tar du det årlige gevinst i gang med 20. Så drøfter vi hvor viktig da trafikkvekst kunne være. Så blir det lagt inn en årlig trafikkvekst som også påvirker fremtidig nytte. Jo flere trafikanter som nyter godt av det å få kortere reistid, så skal også den fremtidige trafikken være med i neddiskontering. Hvis vi la inn en gjennomsnittlig vekst på litt over 1%, så var det å ligne med at vi skulle ikke gange med 40, med 20, men med rundt 24. Og hvis vi i tillegg la inn det som har kommet inn i nye retningslinjer, at fordi at tiden fremover blir knappere og knappere og viktigere og viktigere, så har vi en høyere betalingsvillighet for spart reisetid i fremtiden. Så la vi inn at fordi at inntektene øker, vi blir rikere. Det gir oss mer i stand til å betale med betalingsvillighet for å redusere reisetid. Så la vi inn i tillegg til trafikkvekst også en vekst i betalingsvilligheten for å redusere reisetiden på 1,6% per år. Så økte det multiplikative ledd fra der hvor vi startet med 20 til der hvor vi la inn 24 med trafikkvekst, til det at vi fikk inn 32 når vi da hadde også tatt med veksten i nytten av spart reistid. Ja. Da får dere fremtidig nytte på samme målestokk som investeringene, og da er det grunnlag for å vurdere om et prosjekt er lønnsomt i nåverdi hvis da neddiskontert nytte er høyere enn samlet kostnader. Da er prosjektet samfunnsøkonomisk lønnsomt. Det er da drøftet i det tillegget som er lagt ut, eksempel Rogfast, som da er pensum, og som er forutsett at dere har lest og kan. For det er da et læreboka på dette tidspunktet har gamle eksempler. Derved oppdaterer vi det med et blodfrest eksempel fra 2013. Og når det er lagt ut, så vet dere hvordan de teknikkene anvendes for å få lest over det. Så var det i tillegg en figur som også drøftet de ulike alternativene med nullsats i bom, med en alternativsats i bompenger, som da varierte fra det å dekke nesten hele gjelden, til det å dekke en mindre del, til det å dekke null. Så ble det gjort beregninger med de alternativene om hvem som var samfunnsøkonomisk beste løsning. Så doserte jeg forrige gang over at det tapet du får ved å øke bompengesatsen, det er den trafikkøkningen som da uteblir
For priselastigheten er minus 1. Så da får du for trafikantnytten en redusert nytte ved det å øke bomsatsen, for da er det færre som reiser. Så det er på en måte kostnaden ved bompenger. Høye bompenger, da priser du vekk en del av trafikanten. Kostnaden ved å ha nullsats og ta alt over statsbudsjettet, det er å skattefinansiere. Og kostnaden av å skattefinansiere, det er beløpet som går over statsbudsjettet, ganget med en faktor på 0,2. Bare 20% er den realøkonomiske kostnaden, for da henter du det for skattyterne, drar det inn for å betale for et bompengeprosjekt, så da er det en omfordeling fra en gruppe til en annen. Det er da ikke en realøkonomisk kostnad. Og den eneste realøkonomiske kostnaden som skal være med i regnestykket, det er det som heter cost of funds, at det er et realøkonomisk tap ved å skattefinansiere. Derved så er det en viktig tabell, og når jeg sier viktig, spiss ørene på slutten av det notatet, som viser en av de viktigste transportøkonomiske debattene, som alle dere som følger med i transportøkonomi, som går i Norge for tiden, det er hvor mange bompengeselskaper skal være bompengeselskaper, jevnfør hodepinen til sittende regjering. Det er en viktig transportøkonomisk debatt. Og den siste tabellen, så står og Rogfast, den indikerer at det prosjektet er mest lønnsomt med null i bompengesats, fordi at trafikknytten da øker mer ved å ikke prise høyt enn det samfunnsøkonomiske tapet ved å skattefinansiere. Det sa jeg sist, det sier jeg denne gang, og så sier jeg det er noe jeg da forutsetter at dere har skjønt. Det er en viktig transportøkonomisk debatt i nyttekostnadsanalysen. Trade-offen mellom trafikantnytte, som er tap ved å prise høyt, og til slutt, priser du tilstrekkelig høyt, så er det ingen som har råd til å bruke veien. Det er litt av problemen i Spania. De har bygget masse flott infrastruktur, motorvei, og så har de priset de så høyt i forsøket på å redusere den statlige gjelden at folk har ikke råd til å bruke dem. Ja. Og da er litt av transportøkonomisk budskap, hvis du først bygger, så må du ikke prise så høyt at du priser vekk trafikanten. På den andre siden så svarer tilbake, finansierer vi det over statsbudsjettet, så er det et samfunnsøkonomisk kostnad ved skattefinansierende. Da må du velge. Har vi den kontrakten fra forrige gang, sånn at dere da har skjønt gangen i nyttekostnadsanalyse? Og så sa jeg at et anvendelsesområde for nyttekostnadsanalyse, det er innenfor kollektivtransport. Det er den eksamensoppgaven som en fikk høsten 2010. Da er det et tiltak som er i praksis et kollektivtransportselskap, som skal ha selv området sitt ut på anbud, så skal en reflektere økt frekvens eller bedre tilbud, høyere kvalitet, og så skal en vurdere det om det da er samfunnsøkonomisk lønnsomt, og hva som blir subsidieproblemet med da dette caset. Er dere da med på en eksamensoppgave som vi løser i lag, våkne opp, så tar vi neste eksamensoppgave. Nyttekost på kollektivtiltak, som er den typen tiltak vi ser rundt oss. Hva er fremgangsmåten på å vurdere når tid er lønnsomt? Så finner dere da en viktig del av kollektivverden i den oppgaven, som kan virke enkel, men når jeg løste den på nytt, så tenkte jeg mitt stille sinn, det var egentlig en ganske god oppgave. Da begynner vi med å tegne på tavla. Da har jeg tegnet inn figuren i generaliserte kostnader.
som står på tavla bak meg. Og da tar dere frem kalkulator, for da trenger jeg hjelp. Og da lover dere meg at dere hjelper meg underveis, for det er ikke alt dette som er hoderegning. Og da er jeg avhengig av deltakelse. På det å løse oppgaven. Så går jeg frem her. Og så har jeg fått en skriver som litt motvillig har meldt seg frivillig. Litt motvillig. Så skriver du på høyre side. Så har vi nå liggende foran oss på tavla etterspørselsfunksjonen. Så vet dere at vi begynner alltid der. Etterspørselsfunksjonen er da i generaliserte kostnader. Så vet vi at X er passasjerene. Generaliserte kostnader består av billettpris på 30. Reisetid i transportmiddelet på 20 minutter. Når tidskostnaden i transportmiddelet er 60 kroner, så får vi da reisetid estimert til 20 kroner. Da har vi 30 pluss 20 som er 50. Så har vi samlet gangtid og ventetid. Å gå og vente i snitt på bussen, det tar 20 minutter. Og tidskostnadene er da mer ubehagelige, med en faktor dobbelt så høy som i bussen. Det er det vanlige i alle kollektivtransportanalyser. Og da er det gang- og ventetid på 20 minutter, så får vi at vi får et tillegg på 40 kroner. I forhold til de 50 vi hadde. Og da er generaliserte kostnader, billettprisen 30, tidskostnaden i bussen som var anslått til 20,50, gangtid og ventetid som da er anslått til 40 kroner. Så da har vi at den samlet generaliserte kostnaden er 90. Så da har vi den første, så skriver du ved siden av, skriver du G er lik 90. Og så husker vi det. Så har vi da finn antall passasjerer. Hvordan finner jeg det? Da setter jeg inn for G. Hva finner jeg da? Så skriver du etter nøye gjennomregning fra salen. X under der, X er lik 620 000. Finn konsumentoverskuddet. Da må du opp med linealen. Så må vi tegne hvilket punkt går en gjennom nede på x-aksen. Hvis vi setter g er lik 0, så er x lik, da setter du en ring rundt 800. Så setter vi x er lik 0. Hva blir da g? Setter du en ring rundt 400. Så tegner vi etterspørselskurven i generaliserte kostnader. Og så tegner du inn G er lik 90. Litt under 100, så setter du, nei, andre vent der, ja, akkurat 90, så tegner du den bort,
Sånn at den er, nei. Tegner den horisont, tegner den akkurat parallell med, akkurat parallell med den under. Nei, skjevt. Skjevt? Veldig skjevt. Det er sånn skjevt. Enda veldig skjevt. Til gå opp, nei, skjevt. Dere får si det som jeg sitter langt fra. Nok. Nå er du litt for langt ned. Der, tegner jeg. Og så skriver du 90 der borte. Så tar du en kurve ned fra skjæringspunktet med etterspørselskurven. Da skal du treffe 620. Pass at du treffer 620. Ja, ja, og så setter du sånn til å treffe. Ja. Da. Treff nesten. Så er det da konsumentoverskuddet. Da skraverer du den. Den trekanten her. Ja. Det er da igjen konsumentenes verdi ut av det å ha tilgang til dette kollektivtilbudet. Så skriver du over, ikke ved siden, skriver lenger opp. Lenger opp. Siden der oppe. Helt opp. Nei. Skriv lenger bort konsumentoverskuddet. Lenger bort. Lenger bort. Helt der oppe, men lenger bort. Til høyre. Til høyre, der. Lenger, nærmere. Der, konsumentoverskudd skriver du til den store bokstaven. Konsumentoverskudd. K-O bare. K-O, ja. En lik. Og hvordan finner jeg det? Kom an, og tar vi konsumentoverskudd, det er en lik. Parenthes, 400. Ganger 620.000 ganger, og så setter du strek under alt, setter du 200, er lik, og så reser dere gjennom. Hva får vi da? 96,1 millioner. Hvor mange? Da får du 96,1. Og da nikker han, ja. Og så skriver du i inntekt fra selskapet under. En lik. Hvordan finner inntekten? Setter du en strek på 30? Sett 30? Ja. Sånn at du kommer så høyt at det er 30. 90 der, ja. Så setter du en linje bort. Skriver du 30? Skriv 30 utfor. Sånn. Og så setter du en strek bort. Til... godta det. Da kan du skravere det som er inntekten. Da selger han billetter til 30 kroner til 620 000 passasjerer. Så skriver du inntekt er lik 30 ganger 620 000 er lik. Hva fikk dere da? $18,600. $18,600.
Da går vi til neste del av oppgaven. Da begynner vi å nærme oss det som ikke er bankers. Og dette er jo greit. Dette er oppvarmingen. Kostnaden for driften er satt til 30 millioner kroner. Skriver du under i, skriver du K, er lik 30. Under i K er lik 30 millioner. Så er spørsmålet, selskapet vurderer nå en økt frekvens. Ikke sant? Da går du fra halvtimesruter til kvartelsruter, eller hva det måtte være. Som et tiltak så vil redusere ventetiden med 5 minutter. Finn nå de generaliserte kostnadene, og hvor mye konsumentoverskudd det blir nå. Så tiltaket i denne analysen, det er å øke kvaliteten med å gi et mer høyfrekvent tilbud. Du sparer 5 minutter. Hvor mye er 5 minutter spart målt som tidskostnader når ventetid og gangtid er estimert til 100 kroner per time? 120 kroner per time. Da er det 120 delt på 60 ganger 5. Da får vi 10. Hva er da de nye generaliserte kostnadene? Da skriver du G1. Du kan skrive G1 der oppe. G0 kan du kalle den. G1 kan du kalle den. Er lik 80. Så tegner du den inn i figuren. Det går bra det. Skriver du 80, så vi ser det. Ja. Litt lenger ned. Ja. Fint da. Og så tegner du ned på x-aksen. Fint da. Og så er finn nå de generaliserte kostnader 8, og hvor mye konsumentoverskudd det blir nå. Hva er det første vi må gjøre for å finne konsumentoverskuddet? Da må vi, når det er 80, så må vi finne trafikken. Sånn at hvis vi kaller den første der x0, så kaller vi den andre x1, er lik. Og hva blir trafikken når vi har 80? 640 000. Hva skal jeg si? Ja. Og da er det spørsmål, hva blir nå konsumentoverskuddet? Så skriver du KO er lik. Og hva skal han skrive nå? Ingen som stopper det nå. Det var kalkes, jeg klarer ikke det i hodet.
da en linje. Fire kryssjekker. Ok. Så som følge ut av dette her, så har vi da fått et nytt areal. Kan du skravere det? Først er det den firkanten. Og så kan du gjøre den trekanten helt svart. Nå får dere et fenomen som er et viktig anliggende for kollektivtransport. Det er det som oftest, og i faglitteraturen så er det også kalt for en ekstern effekt. For når du bedrer frekvensen, så får du en nyttegevinst for alle de som reiste med bussen før. For alle de som var med bussen før, høster nå den gevinsten at de får 5 minutter mindre ventetid hver dag. Tenk hvor mye det betyr å få drikke den ekstra kaffekoppen hver dag før du går på bussen. Hver dag har du 5 minutter ekstra. Fordi at frekvensen er høy. Det er da den firkanten. Og fordi at den omtales av og til som Moring-effekten, for det er en kjent transportøkonom som heter Moring, som da fremsatte at den typen effekter ut av kvalitetsforbedring som alle trafikantene nyter godt av, det er da en viktig grunn til å subsidiere kollektivtransport. Fordi det neste spørsmålet er hvor mye øker subsidiene når tiltaket er anslått å koste 100 millioner kroner årlig. Hva skal vi gjøre nå? Den lille svarte trekanten som man skal vite, det er da nyttegevinsten av nyskapt trafikk som følge av at flere nå reiser med bussen. Og trekanten er da mer gevinsten for de nye som reiser. Og da ser dere tydelig at gevinsten er mye større samlet fra alle de som var på bussen før. Mens den gevinsten du får vært litt flere av bussen, den er ganske liten. Og av og til så maser den om at nå må vi bedre kvaliteten på buss for at flere skal reise buss. Her er da eksempelet at det de da maser for, det er den bitte lille trekanten. Mens den store gevinsten, det er fordi at vi gjør det for å få noen flere, så er det alle de andre som for øvrig og reiser på bussen, som nå får den store gevinsten som er firkanten. Det er da det som driver lett offentlige planleggere til å lage en kvalitet som genererer subsidiene. Hvor mye øker nå inntektene? For når jeg skal finne subsidiene, så må jeg ta 10 millioner. Du setter til venstre, setter du S. Ikke sant? Nei, du setter T, mener jeg. Altså I, hva skal jeg si, F. Investering i frekvenser. I, sett en stor I med fotnote F. I. Nei, R. K, mener jeg. KF. KF. Kostnad, frekvens. Hvis kostnaden er 10 millioner, hvordan finner jeg da subsidiene? Det er 10 millioner minus
Inntektsøkning. Hvor stor er inntektsøkningen? Hver passasjer betaler 30. Hvor mange flere får vi? Hæ? 20.000 mer. Og da skriver du, ikke sant, at økt her under der, økt inntekt. Det er da 30 gange 20.000 er lik 60.000 600.000. Og så skriver du under økt subsidie. Og da er det 10 millioner. Minus 600.000. Er lik. Hva får vi da? 9.000. Og så skraverer du det arealet der nede, så viser jo det helt svart. Det som viser økt inntekt. Den firkanten her. Det er inntektsøkning. Mm. Og så vil det samfunnsøkonomiske overskuddet være høyt nok til å si at tiltak er samfunnsøkonomisk lønnsomt? Hvor mye øker det samfunnsøkonomiske overskuddet? Hva var det før, og hva er det etterpå? Forsamlingen. Hjelp meg nå, det står på tavla. Hva var konsumentoverskuddet før? Mm. Og det blir? Hæ? Frem med kalkulator. Mm. Mm. Sånt. Da er det 5,9. Konsumentoverskudd. Det blir 6,3, for du skriver 102,4. Det synes jeg høres bedre ut. Sånn. Så jeg vil ha 6,3. Sånn. Så vi må ha kvalitetssikre i salen. 6,3 millioner. Og så er spørsmålet, er det da samfunnsøkonomisk lønnsomt? Hvor er produsentoverskuddet? Det er negativt. Hvor mye negativt? Ja. Nei. Hvor mye negativt kostnader minus inntekter? Hva fant vi da var det negative? Produsentoverskuddet. Come on. Hvor mye negativt er produsentoverskuddet? Det er tiltaket koster 100 millioner. Inntekten økte med 600.000. Hva er da det negative produsentoverskuddet, som er subsidiene? Ja. Og 6,3 som er det positive bidraget,
minus 9,3, 9,4. Det blir et underskudd på 3,1. Underskudd 3,1. Så betyr at det ikke er samfunnsøkonomisk. Konsumentoverskuddet øker, men da tiltaket koster så mye at når du også trekker inn inntektsøkning som er liten, så finner du ikke at dette er lønnsomt det årene skal settes ut i livet. Så kommer neste spørsmål. Tilbudet skal nå legges ut på anbud. Kjør litt lenger opp da. Tilbudet skal nå legges ut på anbud. Det forventes at kostnadene som følger av anbudet går ned med 10%. Er det nå samfunnsøkonomisk lønnsomt å legge tilbud ut på anbud, inklusive den bedringsfrekvens som reduserer ventetiden med 5 minutter? Altså å legge ut den pakken så gjør at vi får en kostnad på 30 millioner pluss 10 millioner, 40 millioner. Det er samlet kostnader. Og så reduseres da kostnaden på grunn av anbudskonkurranse med 10%. Da får vi en besparelse på 4 millioner kroner. Er det da lønnsomt? Underskuddet var 3,1. Så sparer vi 4. Så hvis du da ved anbudskonkurranse klarer å initiere en konkurranse mellom aktørene som skal vinne anbudet, sånn at kostnadene går ned med 10%, så kan tilskuddsmyndighetene da si at nå gjennom anbudskonkurransen så har vi gjort tiltaket lønnsomt ved at kostnadene er spart, og vi kan derved påkoste oss ekstra. Kvalitet ved økt frekvens. Hva blir nå subsidiene? Hvis du da sparer 10%, 4 millioner kostnad, hva var subsidiene før? Økt subsidie ble... Ja. Hvor mye øker subsidiene nå? Når du da sparer 4? Da øker subsidiene med 5,4. Ja. Så i dette tilfellet her, så er det samfunnsøkonomisk lønnsom, samtidig som subsidiene øker. Så er det siste spørsmålet. Hvilke betingelser er oppfylt for at anbudskonkurranse skal fungere etter hensikten? Hva tror du er det viktigste for at anbudskonkurranse skal funke? Hva er det du gjør med anbudskonkurranse? Du forsøker som innkjøper å lage en konkurranseform så ligner så mye som mulig på det å lage en fri konkurranseløsning. Hva var det som var godt med fri konkurranseløsningen? Da konkurrerer du mellom aktørene så hardt at du presser ned kostnadene dit hen, at det blir gjennomført på den aller billigste måten i forhold til den mest kostnadseffektive måten du gjør det på. Så konkurranseelementet, det er å generere kostnadskonkurranse, drive frem den løsning som er mest kostnadseffektiv, parallell til en fri konkurranseløsning. Og gjennom det at mange aktører konkurrerer,
så har dere lært resultatet fra frikortgangsløsning. På lang sikt så dekker du da akkurat opp kostnadene, men du får heller ingen profitt, så selskapene driver på den mest kostnadseffektive måten ved at den flinkeste vinner. Hva er betingelse nummer én da? At det er mange nok aktører. Er det én, så går det ikke bra. Er det to, så er det litt for lite. Er det tre, så kan det begynne å hjelpe hvis de ikke snakker sammen. Er det fire, fem og seks, så er hovedregelen at da begynner det å være så mange at kostnadskonkurransen funker. Den andre betingelsen, det er at skal du lage en god anbudskonkurranse, så må alle aktørene ha god tilgang på all informasjon. Det busselskapet som driver området fra før, må da ha en informasjon som ikke gir de en forrett framfor alle de andre, sånn at alle selskapene må få tilgang til så mye informasjon at de konkurrerer på like fot. Hvis de ikke gjør det, hvis alle tror at den som har konsesjon fra før, vet mest, kan mest, er mest konkurransedyktig, så blir det ikke noen effektiv anbudskonkurranse, for da tror alle at den ene har et fortrinn, og konkurransen blir ikke fair. Så det å stille all informasjon om markedet tilgjengelig for alle aktørene, som gjør at det som da kunne være hemmelig informasjon fra de som har konsesjon i dag, må hentes ut, legges ut, sånn at alle får den. Så de to viktigste, det må være mange nok aktører. Legg merke til at det ligner akkurat på fri konkurranseløsning. Så går dere tilbake til og ser på forutsetningene. For når du får effektiv fungerende fri konkurranse, så finner du det samme her. Mange nok aktører, god nok informasjon, som de to aller viktigste. Da er dette eksempel på en nytte-kostnadsanalyse. Noen som var gode når de besvarte denne, la også inn dette fenomenet cost of funds. For subsidier har da også en kostnad for staten med å legge inn 20%. Jeg godtok denne løsningen sånn som den var her, uten å bruke cost of funds som kriteriet. Og resten av denne oppgaven, det er rimelig bankers, for da er det prisdiskriminering og Ramsey-formelen som er resten av oppgaven, og det går ikke gjennom. Det kan jeg regne selv. Så dette er et eksempel på et klassisk tilfelle i kollektivtransport med anbud med bedre kvalitet, og om det er lønnsomt eller ei, er avhengig av om økningen i konsumentoverskudd ved lavere generaliserte kostnader er høyere enn produsentoverskuddet, som i dette tilfellet var negativt, med en tilskudd. Og så kunne du lagt det, som jeg sa, skattekostnad, for den må finansieres av det offentlige, og da skal det legges til en verdi på 20%. Underskuddet er da produsentoverskudd, som skal være i fratrekk, men cost of funds, for de som da har fulgt godt med i timen, var det noen som trakk med den oppgaven. Da foreslår jeg at vi tar, for jeg skulle ha gjennomført begge disse to på én time, så tar det to, men så er det to eksamensoppgaver, og det tror jeg er lurt, at dere blir varme i trøya på eksamensoppgaven. Og så bruker jeg den siste økten jeg har til å gå gjennom pensum, og så tar vi pause i 10 minutter, ikke sant? Og så
Og så får dere den siste oljen. Den siste timen. Takk for hjelpa. Jo. Det blir en fin tegning, det der. Ja.